plastic goodbyes. You're sick of Saturday nights when I call you. You ain't got time to. Hello! Velkommen til en ny vlog. Nå jeg i mitt byen. Vært på byhaven en liten tur. Så gå litt og se litt i Ravnkloa blir det. Det er så lenge siden jeg har vært her. Og den gamle fiskehallen. Det er sikkert mange som husker jeg. Nå prøver jeg meg på å gå litt sånn smukt. Det er så greit. Det er så veldig fint, for de har lyst opp røde. De har jo hengt opp sånn lys oppi her. Da det blir litt mørkere nå. Så blir det kjempefint når det er lysene her. Kjem på. Men nå skal vi ta en liten tur i Ravnkloa. Så lenge siden jeg har vært der. Det er akkurat sånne dager som det her. Med litt sol. Så det er ingenting liksom som, i alle fall som jeg føler. Ingenting som slår Trondheim. Ingenting. Da er det faktisk herlig å være til. Føler at man lever. Å få lov til å gjøre det her bare. Så vi slipper det her bomber og granater og det her usikkerheten man kan ha som i mange deler av verden. Så det er liksom, men man setter ikke så ikke ofte man setter pris på at man har det sånn som man har det, at nå er jeg så privilegiert å ha det så godt egentlig. Nå har jeg vært en liten tur på Kitt. Jeg er jo ute etter meg noen lingardiner, egentlig noen beige lingardiner til stua. Men for det første så er de veldig dyr. Det var en ting. Men jeg har liksom lyst til å ha lin da. Litt beige lingardiner. 220-250 etter en sånn langt. Og bare for en lengde da, så er det jo 400 tror jeg som er litt dyr. Eller kanskje mer. Ja, så jeg ser det, så ble det to lysestaker, kjempefine lysestaker, i stedet er sånn T-lysestaker på Kid. Så tenkte jeg, nå går jeg og satt meg litt her på kaja. Her er jo, jeg kan jo filme litt mer etterpå. Her er jo den der, jeg vet ikke om dere ser, den der Munkholm-Lidarholm-båten. Den har vært noen turer vel, jeg tror. Utover til den munkarmen. Men det er jo litt sånn avstandsgreier der også. Det er jo litt sånn begrenset hvor mange man kan være da. Og så har man jo det her Trondheim by boat. Jeg tror det heter Trondheim by boat. Jeg tror det var en dame som startet det firmaet for noen år tilbake. Her egen båt. Som der hun tar med seg folk. Og ut på kveldsturer, dagturer. Det er sånn at hun kjører ganske langt tid på kvelden. Sånn solnedgangturer. Det tror jeg det har vært ganske kult å ha vært med på. Kanskje jeg skal boke meg en tur. Først her.
så har man jo konserter. Vi ser det. Og akkurat oppe på andre siden der. Der er oppe. Oppe der, sånn. Der. Der er det konsert akkurat nå. Jeg er ikke oppdatert på det der, men jeg tror at det er Jan Eggum som er der. Så veldig koselig det. Hører jeg på litt musikk. Sola litt og drukket kaffe og så koselig. Men etter det så havnet jeg på sofaen med teppet på meg. Det har jo, jeg tror det har litt med den her keto-dieten som jeg går på. Det at den, jeg mener at jeg har lest at du kan få urinveisinfeksjon når du går på den. Fordi at jeg har hatt så vondt i flere dager, så nederst i magen. Kjempevondt å ha sprunget på do. Litt sånn, ikke ofte, men det har vært sånn periodevis sånn at jeg har vært på do ofte. Og det er jo også litt med denne keto-dieten å gjøre. Det at man skiller ut væske fra kroppen. Men jeg tror for den forbindelse så har jeg da fått, om det er blære, kaftar, eller jeg tror det er urinveisinfeksjon. Ja, så det er litt sånn bivirkninger av det da. Derfor så har jeg ligget på sofaen i ettermiddag, hivet i meg Paracet og hoppet i dusjen og stod der lenge for å få litt sånn varme i meg da. Det var litt sånn kaldt, og sola var ikke helt, eller frem hele tiden når vi satt ut da. Så det var kanskje det som gjorde det, jeg vet ikke, men i alle fall nå er det, nå er det litt sånn kald svette her. Og jeg prøvde å henge opp et bilde her, kom jeg så langt, kom jeg med, jeg har fått ett bilde opp. Resten får jeg ta senere, men i alle fall fått hengt opp et bilde. Så koser jeg, tenkt med lys og litt sånn kos. Hei, Grappes! Grappes har blitt flink til å gå katteluka og prøve med labben først. Det er en gammel dame på snart 60 år, men bruker labben til å åpne døra med. Men nei, så her, det er jo min fredag da. Vi ligger på sofaen resten av kvelden. Så det er ikke noe kos meg med noe film på TV-en. Snakke litt på, ja, hva slags jeg gjør for noe. Jeg venter bare på at klokka skal gå, egentlig, at jeg skal få lov til å gå og finne senga mi, egentlig. Siden det at det er sånn kald svette i panna, jeg lurer meg ut i stedet med en par poser med søppel, da, som sa, ja, nå blir det under teppet resten av kvelden. Hello, hello. I dag er det søndag. Jeg tror det skal være. Det skal være søndag, men hvordan dato det er? 12. kanskje, noe sånt, ja.
Det har vært, for min del, så har det vært 2 dager med betennelse i nederste del av magen, for å si det sånn. Så det en megakvise jeg har fått med. Hæ? Jeg har ikke peiling på sist jeg hadde kvise i trynet. Og nå ramler det, popper det bare opp i her, megakvise. Men de siste 2 dagene, fredag og lørdag, så har det vært betennelse nederst i magen. Og det har gjort, det har vært dritt vondt. Og jeg tror at jeg har urinveisinfeksjon. Så i går, lørdag, så ile til butikken og fikk ordnet meg med, eller fikk kjøpt meg sånn tranebærjus for å få, jeg går ut fra at det er noe sånn jeg må gi tarmene litt surt slik at det er bakteriene som er i tarmene ikke trives der, og det har ikke jeg vært noe flink til. Og den keto-dieten som jeg går på, den, ja, jeg har ikke spist noe mye sur mat, altså sånn syrlig mat, og syrlig hattigmann, og syrlig, masse syrlig drikke. Så kan kanskje jeg være litt sånn underskudd på det, tror jeg. Men i alle fall så begynte jeg å drikke i går. Tranebærjus, den er kjempegod. Jeg mener at jeg har brukt den før. Og da skjønner du. Jeg bare henter ledningen, for nå driver kamera og går tom for strøm. Venter litt nå. Jeg må bare få plugget i. Oi, kan det skje kanskje? Der. Hvor var jeg? Jo, tranebærjus. Så jeg ila på butikken, fikk tak i tranebærjus. Og i dag så føler jeg jo meg. Jeg føler meg bedre. Jeg har ikke den her, jeg har ikke den her betennelsesgreien i dag. Jeg har ikke så vondt i, nederst i magen. Så jeg har ikke den, og nå hvilet jeg veldig mye i går, drakk veldig mye, og så kjøpte jeg meg også sitron. Så nå helgarderer jeg meg med tranebærjus med sitronskive oppi. Vann med sitron og hele pakka, for å få det mest mulig syrlig, for å ta knekken på det her. Jeg sender infeksjon i urinene, så jeg har ikke sprunget meg hjelp på do heller, ikke det, men... det er rævlig for syrlig, ja. Så jeg prøver å krysse fingrene for at det går bra, at det går bedre. Men så dere skjønner at det ikke er så veldig mye som har skjedd i går. Og det var mest sånn innedag i går. Jeg har jo barnebarn på besøk, men han sitter jo med PlayStation og mobilspill, og jeg synes at da berger jeg litt der. Kun communication when eating. Fordi at han skal møte venner på spill og sånn, og det er jo litt sånn noe igjen til meg, og da får mammaen skjerpingsen når han kommer tilbake, hvis hun ønsker det. Men vi må liksom få lov til å komme bort, vi som er litt beste mødre her. I går kveld hadde Rosenborg vann. Den kampen lå jeg og kikket her på sofaen, så det var kjempebra at Rosenborg begynner å komme seg igjen også. Det er så ut. Det betyr litt sånn, da har du lyst til å se litt fotballkamp igjen. Ja.
Men nå skal jeg kose meg med kaffe, ha i meg litt vitaminer og sånn, og så får jeg få jobbe med den her. Du veier den. Kvisetrynet. Det jo som når jeg søppeltrollet i fraglene, vet du, med som også en sånn kvise. Jeg vei da. Det blir ikke sånn i sommer. Nå tenker jeg at den, hvis jeg skal plante, jeg har en stor reisingsbøte her. Og så har jeg mange her, som jeg kunne ha, som jeg kunne ha plantet i. Men jeg tror jeg tar litt sånn høstplante i dem. Jeg måtte bli, jeg synes det litt sent nå, nå er det, hva er det nå, sånn cirka midten av juli, og jeg tror kanskje det litt sent å ha litt sånn sommerplanter nå, det kan jo være at det finner greier, altså hvis jeg finner noe til halv pris, så kan jeg kanskje kjøpe, men i verden ser jeg hva vi skulle gjort uten her, uten her solceller her altså. Og hele sengen, jeg kan ha litt, når jeg har litt sånn bredere. Det her er solceller her, og det gjør jo til at det her ben her da, er tørr. Jeg har jo også pavillonen, men jeg tror ikke den er helt 100%, ikke når det regner så mye som det gjør nå, så er ikke den 100% tørr, så bor jeg. Er litt sånn fuktig opp på glassplata der. Så alt der blir jo litt sånn fukt over det. Men den jo, den tar jo av da. Det er ikke helt sånn, din, sånn kjempebløtt. Men her, under dere her. Jeg glemmer det sånn, så slår jeg dere liksom halen på litt og kveldene når det er litt mørkt. Det er veldig sånn koselig, for en turbo bruker jo å ligge og sove litt der, og sånn, da har jeg en turbolys. Der er jo sånn, hva heter det? Jeg tror det heter en strekkfisk, nei, strekkfisk. Altså det er sånn fjærgreier, det er fullt med sånne fjærgreier. Sånn som strekker litt sånn. Og så er det noe som påler som står ned borte der, i den bakken under. Så uten det her, så har det vært igjennom litt alt dette her, så vi har litt sånn, det er greit med litt sånn, det er greit med litt, at det er litt tørt da. Vi har jo tak over her, men det er bare nærmeste vinduet. Nå har jeg en liten plan, skjønner du, så jeg satt i går kveld og kikket på at jeg har jo den her. Jeg har jo den her, reven her, og den her, de har jeg vet ikke hvor mange sånne jeg har. Men, jeg har jo lyst på svart. Så jeg tror jeg kjøper meg sånn metallspray, og så sprayer jeg den. Det tror jeg kan gjøre. Oi, nå tror jeg det stopper.
tror jeg sorterer den. Men jeg har en liten plan med den her. Jeg har en liten plan med det her reolene. Fordi at jeg har jo sett på Finn, tatt andre, og så finnes det sånne som er ja, halve av det her. Jeg kan egentlig, nå kan jeg tenke meg som bord, eller en sånn bank som går, hvis jeg, sett, jeg har jo flere sånne som jeg sier, hvis jeg tar en til, satt ved siden av, og så tar jeg oppe som jeg ser inn fra IKEA, så tar jeg sånn bortover der. For det som jeg mangler liksom for å få gjort ting, da må liksom organisere litt. Det som jeg mangler er liksom en arbeidsbenk. For jeg har jo lyst til å plante mer, jeg har lyst til å gjøre, men det blir liksom ikke at jeg gjør det. Men hvis jeg har en benk med flere hyller i, så er en hylle oppå og en i midten, og kanskje nederst, da får jeg plutselig, og da tror jeg 99 kroner for en sånn reola. Så kjøper jeg to-tre sånne, så får jeg liksom en arbeidsbank. Og når det er samme metallet her, sånn som det her, så går det også an å bruke spyleslange. Bare spyl av. Jeg trenger ikke å være redd for noe, at det er noe tre eller et eller annet sånt, at jeg må ta hensyn til det. Gure mala, nå begynner jeg på igjen, dere. Ja. Det ser ikke ut som Turbo bryr seg så veldig, han da. Turbo har jo katteluke, vet du, så han går jo inn og ut. Det er bare det, en liten sånn hake av katteluke, at når han kommer inn og har lyst til å kose med meg, så kommer han opp i senga mi i morges da han ble ut, for da har sikkert regnet i natt, vil jeg tro. Og da har han vært på en liten runde, løperunde, og kommer hjem, så er han jo helt truttende, for å si det sånn. Så kommer han opp i senga mi, ikke så happy, så nå måtte jeg hive sengklaren og alt det vask. Man koser gul. Men da avslutter jeg vloggen her og nå. Og tusen hjertelig takk for dere som abonnerer. Dere som ikke gjør det, trykk på abonner-knappen. Du er nødvendig å gjøre det her, subscribe-knappen her. Trykk på den røde knappen, så abonnerer du på min kanal. Og så kan du også trykke på den lille bjella ved siden av. For da får du en sånn påminnelse hver gang når jeg legger ut nye videoer. Gjerne tips meg om hva dere vil se. Kanskje dere vil se andre deler av Trondheim. Jeg prøver også å komme litt rundt. Det skal jeg prøve å gjøre resten av juli. Litt mer i sentrum. Litt mer, prøve å komme litt på sånne turer og sånn. Kan ikke love noen ting. Jeg får se igjen hvordan formen er og alt det her. Men uansett, tusen hjertelig takk til dere. Kos dere masse. Ha det.